Sånn, da har vi vært igjennom 13. Og bare vente til bilen der, han som tror han har stilig musikk i bilen. Ja, nok med det. Da har vi kommet gjennom 13 sentrum, og snur nå hjemover. Har tenkt å sykle over 13 bru og ned på andre siden av elva, ned tilbake igjen til Øyer Hafjell. Heldigvis sluttet det nå å snø og regne og sludde, så det var fint nå å være ute og sykle. Men da skal vi starte videre hjemover, så ser vi hvordan vei vi tar da når vi kommer ned mot Hafjell-området. Jeg har egentlig ikke planlagt litt, jeg tar det litt sånn det kommer. Så følg med videre.